Sånn sier vi begynner på skimmen at det er kvalda. Alle barn må få gå på skole. Anga jo kvalda på dette bra. Hun har ikke blitt noe på village la. Kan jeg kalle ikke gjennom kvantene. Favorittfaget mitt er matte. Min matcher må få franse. Når jeg blir stor, så skal jeg bli advokat eller youtuber. Hvorfor er det ikke litt om kusen det med kan jeg kvalda bare ikke? I friminuttene pleier vi å spille fotball eller drive med spinnere. I kvalgama, vi sikkert fem bøster og kan ta den dem. Det beste med skolen er å ha det gøy og lære ting. I kval sabab vi er en borang av lagila, kan jeg kalange burkes, kan jeg sikkert familie. Alle barn har rett til å gå på skole. Bli med på å gi barn i krig og konflikt muligheten til å få en fremtid.